Et statsbudsjett det viktigste en regjering lager. Kanskje bortsett fra hvis statsbudsjettet du lager aldri blir vedtatt. Nå drømmer nok Erna Solberg fortsatt om valgseier, og hvis hun mot alle odds vinner, da lover hun å bremse veksten i offentlig sektor. Og det kommer hun med nå. Heidi Nordby Lunde, Kari Elisabeth Kaski, velkommen til Politisk valgkvarter. Takk. Nordby Lunde fra Høyre, du har sikkert hørt ryktene om fortvilte statsråder som gråter på regjeringens budsjettkonferanse. Hvordan det på en budsjettkonferanse når kanskje ingen statsråder får vedtatt at politikken de lager? Jeg skulle gjerne vært en flue på veggen der for å se gråtende statsråder innrømme, men det må være deilig å få litt valgkampfri, og særlig når de går inn i den siste budsjettkonferansen, når man nå ser kraftigere vekst enn det man trodde bare for veldig kort tid siden. Sysselsettingen er så godt som tilbake, og med mindre SV får gjennomslag for sin politikk i en ny regjering, så tror man jo også at ledigheten kommer til å være lavere i neste år enn da gjennomsnittet av de 20 foregående årene. Så lyspunktene er mange, og jeg tror at det legger et godt grunnlag for neste års statsbudsjett. Men trå forsiktig, gulvet er glatt av tårer. Før denne budsjettkonferansen så sa Erna Solberg at veksten i offentlig sektor må stanse. Det ødelegger for det private næringslivet. Og hva det som skjer hvis offentlig sektor blir for stor? Vel, nå det privat sektor som finansierer driften av offentlig sektor, og det klart at det to ting som kan skje. Det betyr for eksempel noe for bærekraften til privat næringsliv. Dersom offentlig sektor blir for stor, har de økonomiske muskler nok til å finansiere alle de gode hensiktene og gode tingene politikerne vil. Det det ene. Det andre er jo også at dersom offentlig sektor blir for stor, så vil jo privat sektor mangle arbeidskraft. Og før pandemien, da vi var rundt på bedriftsbesøk i Norge, så sa norske bedrifter over hele landet at deres største hinder mot videre vekst var mangel på kompetent arbeidskraft. Så ansetter du flere eller alle i staten, så vil man jo ikke kunne ha den vekstevnen vi trenger i privat næringsliv for å finansiere velferden vår fremover. Ok, det var mye negativt med stor offentlig sektor. Hva har da konsekvensen vært av at offentlig sektor har est til nye høyder og nye rekorder med Høyre i regjering? Det er riktig at staten har vokst under vår regjering også. Skal vi huske på at det også innebærer flere sykepleiere, flere politifolk og lærere. Nå til Kaski. Hvorfor offentlig sektor blir stor, og hvorfor har dere latt det skje? Og så har vi også hatt befolkningsvekst, så det er naturlig at staten vokser til det. Men ingen i Høyre er fornøyd med den store offentlige utgiftsøkningen vi har sett. Hva er konsekvensen av det dere har, den politikken dere har ført da? Det vil jo føre til at bærekraften i privat sektor blir dårligere over tid, så er jo Høyre også et av de partiene som er for å redusere statens omfang og for å sette grenser for stat. Og vi er jo det eneste partiet på Stortinget som forsøker å holde de andre partiene igjen. Så egentlig så må jeg gratulere Erna Solberg med å ha klart å holde igjen såpass mye. Fordi, som min motstander her nå vil vise til, deres svar på utfordringene er jo at vi skal jobbe mindre, skatte mer, og at en allerede stor stat skal bli større. Men unnskyld meg, Erna Solberg ikke på statsminister har styrt landet i 8 år, så hvor troverdig det at hun kommer nå og sier at nå må vi bremse veksten i offentlig sektor, og så har hun selv styrt Norge til å få en rekordstor stat og kommune. Hvor troverdig det å komme med den? Så tror jeg veldig mange husker at i løpet av hennes regjeringsperiode så har vi vært gjennom en oljekrise, migrasjonskrise og nå pandemi. Dere begynte å bruke mer penger før oljekrisen, pleier jeg å minne om da. Ja, så fint, men da vet jo også folk at vi har brukt penger til å være motkonjunktur. Og tilpasset ikke hvis dere bruker det før krisen, da er det ikke motkonjunktur. Og også tilpasset pengebruken til den økonomiske situasjonen vi har hatt. Så jeg mener at mye av den pengebruken også har vært fornuftig. Og som sagt, vi hadde store mangler da vi kom inn i regjering. Vi har lovet å innfri for eksempel løftet om 2 politifolk per 1000 innbygger. Og det betyr selvfølgelig at det blir flere ansatte og at statens utgifter øker. Er det ikke litt avslørende at dere begynte å bruke disse oljepengene før krisa kom? Ja, den første budsjettet som vi tok over var jo det de rødgrønne hadde lagt fram, og for oss å få råd til våre egne prioriteringer så hadde vi det i bunn, og samtidig som vi la på våre prioriteringer på toppen av det. Ok, Kari Elisabeth Kaski, stor stat, musikk i dine ører. Vi trenger jo først og fremst en velferdsstat som løser de oppgavene vi som samfunn og befolkning har behov for. Og det kommer til å være økende behov
i velferdsstaten vår fremover. Vi ser allerede i dag at vi har mangel på sykepleiere. Det kommer til å bli enda større behov for fremover. Vi ser at vi har mangel på kvalifiserte lærere, mangel på jordmødre. Og hvis du spør de ansatte innenfor alle de tre yrkene, så svarer mellom halvparten og tre fjerdedeler av de at de vurderer å slutte jobben sin, fordi det er så stort arbeidspress og for få ansatte. Så det er helt åpenbart at vi har et enormt udekket behov innenfor velferden vår, for at den felles velferden fortsatt skal kunne gi befolkningen de tjenestene og de behov, og dekke de behovene som vi har, og at ikke konsekvensen blir at man heller, hvis man har penger, søker til det private fordi at man får bedre tjenester der. Men, som er den ytterste konsekvensen hvis vi svekker den offentlige velferden vår. Men hva skjer da med det vi snakket om i stad, at hvis offentlig sektor blir for stor, da blir det mangel på arbeidskraft, kompetent arbeidskraft i privat sektor. Og hvis du får viljen din, så vil du ha enda mer stat, enda mer kommune, fordi det er behov. Men hva skjer da med privat sektor? Vi er nødt til å få flere i arbeid. Fordi at det er klart at det også er et behov også i privat næringsliv fremover. Men det, akkurat nå så er det også veldig mange som burde ha vært i arbeid, som har lyst til å være i arbeid, og som ikke er i arbeid, særlig blant unge. Så det har vist seg veldig vanskelig. Ja, det har det under dagens regjering, og jeg tror at du trenger en mye mer kraftfull politikk, som innebærer både arbeidsmarkedstiltak, som innebærer økt bruk av lønnstilskudd, som er mye mer rettet inn på kompetanse, kompetanseheving, også på arbeidsplass, på fagbrev og, okay, og på fag, på yrkesfag på videregående. Men går du med på logikken at hvis offentlig sektor blir for stor sammenlignet med privat sektor, så har vi et problem? Nei, egentlig ikke. Fordi at vi er Hvilke fagøkonomer har du til å støtte deg i det synet? Nei, men vi er veldig langt unna det spørsmålet i dag. Og det høyresiden her advarer mot, det kan de ikke få advare mot uten å også si hvor er det de vil kutte. Mener Høyre at dagens offentlige sektor er for stor til for at det er et problem for næringslivet vårt? Det mener det ikke grunnlag for å si. All den tid det også finnes et så stort potensial i arbeidsstokken som vi ikke klarer å utnytte enda. Men man bare spør deg, mener du sentralbanksjef Olsen tok feil da han sa at nå har offentlig sektor blitt så stor at det ødelegger for privat næringsliv? Det vi vet, det er jo at oljepengebruken har blitt for stor. Det har jo vi også kritisert dagens regjering. Men det henger vel litt sammen med også størrelsen på offentlig sektor. Ja, så, hvis du bruker mye oljepenger til velferd, så ja, selvsagt, men det handler først og fremst om at vi blåser opp de offentlige budsjettene med høy oljepengebruk. Det har SV gått imot i samtlige av våre alternative budsjetter siden 2013. Og jeg tror ikke at du kan bruke flyktningekrisen som grunnlag for å ha motkonjunkturpolitikk. Selvsagt måtte ha det under koronakrisen. Under oljepriskrisen var det også behov for veldig målrettet tiltak. Men det er også veldig mange budsjetter utenfor det, der man har hatt for høy oljepengebruk. Så Høyre har jo helt sagt at vi ønsker jo at staten skal være stor nok til å løse sine oppgaver, og vi sier jo også at staten skal være mye for de som trenger den mest, og sterk nok til å trygge egen befolkning. Men den kan ikke være så sterk, stor og omfangsrik at den faktisk fortrenger privat initiativ og privat næringsliv, og det er der vi tror vi er i ferd med å bikke over. Så er det ikke bare størrelsen på staten, men innretningen også på staten som teller, og også ikke bare pengebruken, men hvordan du bruker pengene. Og Høyre har jo prioritert nettopp de områdene som handlingsregelen åpner opp for. Prioritering av kunnskap, forskning og utvikling, infrastruktur og samferdsel, og det som også kalles vekstfremmende skatteletter, nettopp for at Norge skal ha en robust grunnlag for det grønne skiftet, og de endringene og omstillingene vi vet at må komme, nå som vi får en aldrende befolkning, færre i yrkesaktiv alder, og vi er uavhengig av klimakrisa, men også på grunn av klimakrisa, må omstille oss bort fra oljen. Og der er ikke du helt enig at hvis man ser inn i framtida, som Nordby Lunde sier, mindre handlingsrom, vi må passe på hvor mye penger vi bruker, du mener det regnestykket ikke er riktig? Nei. Perspektivmeldingen som jo regjeringen lener seg på, og som kom tidligere i vår, viser jo først og fremst at Norge kommer til å bli et enormt mye mer rikt samfunn i året som kommer. Det er en glad nyhet. Det store politiske spørsmålet som ligger der er hvordan vi forvalter den rikdommen og graden av omfordeling i samfunnet fra privat rikdom til felles velferd. Og dersom man følger Høyre sin logikk her, så skal vi alle sammen bli personlig mye mer rikere, og så kan vi kjøpe oss de velferdstjenestene som vi ønsker oss, framfor å ha økte skatter, sånn at vi i fellesskap
finansierer den felles offentlige velferden. Det er det SV ønsker, og derfor så, ja, vil vi øke skattene på de som har høyest inntekt og de store formene. Og det ironiske her er jo at hadde vi bare reversert halvparten av de skattekuttene som dagens regjering har gjennomført de siste årene, så ville vi ikke hatt noe inndekningsbehov fram mot 2030. Så man har altså hatt store skattekutt som først og fremst har gått til landets rikeste, og man har ingen faglige bevis på at det har bidratt til flere arbeidsplasser, samtidig som man har skapt et stort inndekningsbehov på budsjettene våre. Som sagt, en del av handlingsregelen er jo ikke bare på hvordan, eller hvor mye penger man får lov til å bruke, men hvordan man skal bruke dem, og vekstfremmende skatteletter er en del av det. Og vi har blant annet redusert inntektsskatt og selskapsskatt i det store skatteforliket fra 2015, som de fleste partiene på Stortinget stilte seg bak, i tillegg til reduksjoner i formuesskatten. Og det mener vi er med på så trygge norske eierskap, og ikke minst også norske arbeidsplasser. Og vi har brukt de handlingsrommet vi har hatt til å investere i kunnskap i skolen, sånn at flere fullfører, sånn at færre faller ut av arbeidslivet, men at unge faktisk får en sjanse og en mulighet. Vi har gjort store endringer, blant annet innenfor NAV og sosiale ytelser, for å senke barrieren for å delta i arbeidslivet, sånn at det alltid skal lønne seg å jobbe. Og vi vet jo at kunnskap i skolen og en god skole og jobb å gå til er jo de to viktigste virkemidlene for å utjevne sosiale forskjeller og bekjempe fattigdom, og det har Høyre drevet med siden vi kom inn i regjering, og jeg synes det er veldig synd at SV går på inn for en politikk som skal reversere dette. Okay. SV ønsker seg mye ny velferd i programmet dere går til valg på, og dere vil beholde all den vi har. Dere vil ikke lete etter mer olje, så med deres politikk så vil de inntektene fases ut. Så vil dere, som alle andre, skape nye grønne arbeidsplasser for å erstatte olja. Men det er ingen som vet, ingen vet hvor stor del av inntektene fra olja som vi klarer å erstatte. Og hva skjer hvis vi ikke klarer å erstatte olje? For det vet du ikke. Jo, men det må vi jo. Spørsmålet var hvis disse nye grønne arbeidsplassene ikke gir oss like mye penger. Hva da? Nei, men for det første så tenker jeg at det er klimakrisen som egentlig legger rammen for at vi må... Ja, det er greit. Olje skal bort, så vi må det. Vi må bygge opp nye grønne løsninger. Men hvis vi ikke klarer å erstatte inntektene? Nei, da er vi jo nødt til å se hva også andre land rundt oss gjør, fordi de lykkes med å ha en velferdsstat, som ofte også er bredere enn den norske velferdsstaten, uten oljeinntektene. Men jeg er egentlig ikke bekymret for det, fordi at vi har en... Hvorfor ikke? Det er ingen som har løsningen på disse grønne arbeidsplassene. Nei, fordi at premisset der ligger at det er næring som skal erstatte olje, og det kommer det ikke til å være. Olje har vært superlønnsom. Men burde ikke flere nye grønne næringer i Norge som verden kommer til å etterspørre, er jeg trygg på kommer til å være bra for Norge. Du er trygg på det, men vent litt. Ingen kan regne dette hjem. Ingen vet om vi får det til. Alle håper på det. Alle har en politikk for det. Men burde dere ikke operere med et alternativt budsjett, som dere sier? Hva er det som ryker av alle disse løftene hvis vi ikke får det til? Vi bygde ut velferdsstaten i Norge og folketrygden før Norge fant olja. Da hadde man langt større ambisjon. Du kan ikke nekte for at olja har gitt oss mye velferd. Selvfølgelig, men også før Norge fant olja, så bygde vi ut velferdsstaten med høyere ambisjoner for velferden vår. Og det sentrale spørsmålet som vi burde stille Høyre er jo at hvis man mener at man begynner nå å butte mot at offentlig sektor og velferden har blitt for stor, ja, hva er det dere går til valg på å kutte? Hva er det som skal kutte? Skal vi kutte mer i brillestøtte for barn? Skal vi kutte mer i arbeidsavklaringspenger for syke? Skal vi kutte mer i overgangsstønaden for enslige forsørgere som skal ut i arbeid? For det er jo det som har vært realiteten de siste årene. Og dere trenger vel også et alternativt budsjett hvis dette grønne skiftet ikke er så lønnsomt som dere håper? Det vil jeg gjøre, men vi sier jo at vi skal og kan i fremtiden løse de samme oppgavene som i dag, men på nye måter. Og det har vi vist blant annet gjennom omleggingen av foreldrepengene i NAV, hvor vi har redusert da antall saksbehandlere med 200 stykker, som nå bruker tiden sin på å løse andre oppgaver gjennom digitalisering. Men vi har jo redusert skattenivået, det er helt riktig, men vi har samtidig økt barnetrygden, noe SV ikke fikk til i regjering, innført gratis kjernetid for lavinntektsfamilier, sørget for at frafallet i skolen falt, og at sykehuskøene gikk ned. Så det er ikke nødvendigvis noen motsetning mellom skattelette og mer velferd. Det handler om hvordan du bruker pengene. Og SV har jo ikke noe klart svar på hvordan dere skal klare dere uten oljepenger, men skal jobbe mindre gjennom 6-timersdagen, skatte mer, og gjøre en større stat større. En umulig oppgave, svar på 20 sekunder. Det er et spørsmål om omfordeling. Det er enorme verdier i Norge. Det å faktisk øke skattene for landets aller rikeste kommer til å gi oss råd til mer velferd, og så er det spørsmål om politiske prioriteringer.
prioriteringer. Skal vi løse oppgavene selv gjennom å privatisere det og finansiere det selv, eller skal vi løse det sammen med felles velferd? Takk for debatten.